on my way, Mojito. Chickabees! Coming for that route. For bad landings. Åh, fy faen, så rask jeg! Hoppa av bånda. Jeg kjører ned. Nei da. Oi, her var det vitt. Her var det perfekt. Alright, can we do one round? We pretend we're chickens. Hvem bakfra? Hvor bakfra? Jeg aner ikke, jeg tror ikke vi er innenfor her, Henning. Jo, vi står akkurat innenfor. Jeg blir skutt på. Jeg tror akkurat ikke er innenfor. Men jeg har denne streken enda. Løp rundt til låven på venstre siden. Løp rundt til låvene på venstre siden. Åh, fy faen. Åh, fy faen. De er rett i nærheten, Ja. Holy shit. Rett ned på det, eller? Oh, finish on. Don't ask the corner right there. Oi, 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 oi. Ja, det var han bra. Han har movet. No shit, han har movet. Hva er laget liksom? Åh, rett! Åh, nydelig! Nok, jeg bare beit han. Jeg beit han og plukket opp portene mitt, ok? Han har sikkert plukket opp alt bra vi hadde. Han hadde ingenting. Ok. Han var masse disrespect på to klærne. Come on, ta en andre som løper utenfor. Han kommer inn nå, Walla Akbar, Walla Akbar. Nei, nei. Død da! Hva er det?